Hallo, jeg er isbjørn, ja. Det var et eller annet jeg skulle igjen, men nå husker jeg ikke hva det var for noe igjen. Hva er det du driver med? Har du is? Jeg har vaniljeis. Å, vær så god. Nei, gå vekk med din humme-humme-greie. Det er for kake. Oi! Æsj, jeg må igjen da. Har du fått kake på huet? Æsj, få den vekk da. Da klipper jeg deg. Au! Au. Ja. Ja, nå går jeg min vei. Å, mamma mia. Ja. Hei. Hei. Du? Er det her så lurt da? Jeg trodde du var gift da. Nei, hun der kjerringa mi, hun er så stygg. Hun er ordentlig feit. Hun er for dum. Idiotkjerring. Dritthue. Og hun lager for så grusom mat. Du vil ikke tro hva hun lagde. Og vet du hva? En annen ting. De vil leke med under tøyet. Oi, tror du det er så lurt? Hun blir... Og hva er det du gjør, sier du? Han leker med hunden til. Kjeft da! Nei, da banker vi da. Au, au. Mannfark, altså. Ja. Hei, hei. Kan du være med på badet? Jeg kan gjøre dette her fri. Ja! Jeg vil bare med, ja. Gå hjem med deg. Det er u... hei. Hva er det du vil for noe? Vi har spagetti på tunga. Æsj! Og så er hamburger døtt opp i munnen. Hæ? Hæ? Verden. Ja. Nei, nå går jeg. Nei, men vet du hva? Du får bli med. Jeg skal vaske henne såpe på henne. Nei, jeg vil ikke bade. Hei, jeg spiser krabbe, ja. Krabbe, krabbe. Et eller annet. Hei, hei. Har du noen penger? Ser det sånn ut som jeg har penger? Jeg er krabbe. Er du det, ja? Er du det med? Jeg peller deg i munnen. Du har noe her. Vent litt, ja. Abbe! Sånn. Du hadde en liten ting der. Hva da? Har du spist for mye McDonald's-mat? Jeg spiser bare fet mat. Da skal du spise sjømat. Nei, jeg vil ikke det heller. Uffa meg igjen. Mø! Drikke melk? Jeg må ha melk, for jeg er dame. Da kaster jeg melk på deg. Æsj! Da heller jeg jord over deg. Opp! Æsj, jeg er full av jord utover hele meg. Rister meg. Æsj, nå er jeg møkket også. Da lager jeg gjørmebål, så kaster jeg det på deg. Æsj! Da tar jeg illuktende sånn der jordhev over hodet på deg. Åh! Æsj, jeg sprutter gjørme. Nei, da kan du bli med. Nei, men da kaster jeg et søle på deg. Kom her. Rydde opp med en gang. Aldri i verden. Oi. Jeg er en pip-pip, ja. Jeg er en pip-pip. Og det er meg da. Au! Au! Jeg stjeler i lyset. Tenk. Kan jeg låne det? Jeg skal jobbe hele natten. Oi. Orker du det? Ja. Oi, jeg er mumie. Jeg er mumie. Ja. Hei, hei. Nei, gå vekk nå, din dumme stinky. Jeg vet hva jeg gjør. Nei. Tagger på mumiehuset. Da sladrer jeg til faren min. Jeg går og henter ham. Se særlig. Han mumiepappa. Han er dum. Tagger du på huset mitt? Da skal du få lov til å vaske deg. Nei, dere kan bare glemme det. Nei, jo, jeg vil. Da henter jeg noe som kan fjerne det. Nei, gå vekk med dere. Da spruter jeg eksos på dere. Æsj! Ja. Jeg er en løve, og jeg kan ikke synge, for jeg er tom i huet. Et eller annet. Hei. Peppersalt. I sus og dus, tror jeg. Og jeg er en fin prinsesse, ja. Det er meg, da. Ja.
Na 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 Hva er det du driver med? Du kysser meg. Hvorfor gjør du det? Nå er det bra. Nå er det bra. Det er bra. Hjelp! Jeg er sur. Hva er det? Hva er det? Jeg er sur. Ja, det kan ikke jeg gjøre noe med. Jeg er sur. Ja, men jeg bryr meg ikke. Nei, da blir jeg med i fengsel. Tusen takk. Hæ? Hei. Jeg kan danse. La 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 la. Jeg går vekk med feite danseløve promp. Det var det. Hei, hei. Jeg pusser tennene mine. Æsj. Så må du ta... Nei, forresten, jeg kan jo ikke. Hva da? Helsesøster. Og Mar. Nei! Jeg er redd for helsesøster. Ja. Helsesøster, ja. Jeg får godt ikke hår, ja. For jeg hater helsesøster, ja. Nei, du skal ta blodprøve. Nei! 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 Sitt stille. Av! Feiking, altså. Jeg spiller pyramid. Der, ja. Sånn. Jeg spiller pyramidspill ulovlig, ja. Ja. Du skal ta vaksine. Men i all verden. Du kan ikke sette på meg. Jeg er diamant. Hæ? Vent litt, da. Hæ? Hva er det du skal for noe? Der. Da tar jeg en diamant nå. Det hjelper ikke. Hva er det for noe? Diamantsprøyte? Hva er det? Vet du hva jeg gjør? Nei. Jeg kaster ting utover gulvet. Hvorfor gjør jeg det? Jeg er dum, jeg. Hei, nå er det halloween. Slutt å mase om det halloween-prekket ditt. Det er ikke halloween. Det er snart påske. Så hold kjeft. Unnskyld, da. Hei, jeg er løvemann. Jeg er løve. Hei, har du blomster? Nei, da klorer jeg deg. Ave! Vent litt. Hva er det? Litt. Sånn. Ja. Jeg tror jeg må ta det på nytt, ja. Fy! Jeg bryr meg ikke, ja. Hva du driver med? Barberer deg. Jeg har ikke skjegg. Da tar jeg skoene din. Nei, det får du ikke lov til. Hva er det? Han klorte meg, den dummingen. Skal vi gå og grise i banken? Nei, da. Vet du hva? Jeg spiser kjøttboller, jeg. Åja. Jeg spiser sushi. Åja. Skal vi gå og ta sushi, da? Det er halv pris. Hva for noe? Ai. Ai, hai. Ai, hai, hai, hai. Jeg dusjer deg med hvitløkspulver. Fy av meg, det var sterkt. I all verden, da. Hva er dette for noe? Ja. Ja, er det noen som trenger briller? Briller! Kom og få briller! Briller! Hei, pappa! Jeg er ikke pappaen din, jeg. Pappa, kan jeg ta... Hei! Jeg ser ingenting nå! Hei! Hvor er jeg? Nei, men så slutt, da! Hæ? Hvem er du? Jeg er her. Hæ? Jeg er her! Jeg ser ikke når jeg mistet brillene mine. Hvor er du igjen? Jeg er her. Hæ? Er du her? Her borte. Hæ? Det er ditt. Si det en gang til. Her. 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 Her, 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 her. Åja, du er en pony. Ja. Ja. Jeg tror jeg må følge deg til øyneleggen. Tusen takk. Kan du holde opp med det der? Jeg liker det. Jeg tar skjøyten din. Hei! Svindleskjøyter. Da jeg spiller ishockey, så smeller jeg til pøkken. Åh! Oh!
Jeg smelter pucken rett i fjeset på ham. Jeg tar is. Palmer deg inn i mål. Å nei! Mål! Jeg vant, jeg vant, jeg vant, jeg vant, jeg vant, jeg vant, jeg vant. Jeg taper. Du er en taper, du vet det. Kaller du meg taper? Jeg bryr meg ikke. Du slår deg selv i huet. Jeg har rustning, jeg er sterk. Jeg spiser gullvaffel, jeg. Å, vaffel! Nam, nam. Gullvaffel. Det vil jeg ikke ha. Hei. Det er meg. Nei, hva er det for noe tull da? Uffa meg, altså. Her kommer Ole Brom. En liten bjørn i skogen. Tralalalalabom. Da tar jeg veska di. Hei! Veskerøver. Nå har jeg hørt det nå. Da skal du sitte igjen. Ja, det bryr meg ikke. Jeg spiser bare gullerøtter hele tiden, ja. Jeg har sukker. Vil du ha sukker? Vil du ha sukker? Sukker, sukker, sukker. Hei. Oi. Oi. Det var litt en nys. Hør nå. Oi. Hei. Æsj. Jeg er stygg. Jeg fjerter hele tiden. Ja. Halla, halla, halla. Hva er det du driver med? Jeg dytter deg. Ja, jeg forsjuler deg da, jeg. Spider-Man. Spider-Man. Na-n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 a. Hei. Å, dame. Nei. Nei, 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 nei. Å, kose dame. Kose, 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 kose. Slipp meg! Ble jeg også? Ikke ferdig. Jeg er Kitty. Å, Kitty! Å, kose! Å, elsker Kitty! Kose, kose med deg. Kan jeg få Hello Kitty, bla? Ja, og godteri. Ja, kan jeg se naken? Unnskyld meg. Hva er det du sier for noe? Hei, hei. Jeg ser på naken. Nei, vet du hva? Det får du ikke lov til. Hei. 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 Du bommet på munnen. Hæ? Du bommet på munnen. Prøv igjen. Du er feil. Ikke der, da. Jeg klarer ikke å sikte på munnen. Jeg skal prøve å holde meg, jo. Jeg treffer jo ikke munnen, jo. Der. Der, du klarte det. Jeg er ikke så lett, jeg er dårlig på sikte. Jeg skal prøve meg på skiskyting, jeg. Men vintergrenen er jo ferdig snart, jo. Jeg må se på NRK, jeg. Nå begynner snart det vintergrenen. Åh, begynner det nå? Vi må være forte vårs. Jeg står på ski, jeg. Det er det. Jeg er selemann. Jeg er fra Askim, jeg. Åh, kan vi dra og bade, da? Ja. Vaff, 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 vaff. Vaff, vaff, vaff. Vi skal leke i barnehagen, vi. Vi kaster Lego utover gulvet, og så rydder vi ikke opp. Nei, vet du hva? Da kan vi gå og rydde opp. Nei, vi vil ikke rydde opp. Vet du hva vi gjør? Nei. Vi roter i, vi kaster godt, vi spiser godteri og herjer utover hele rommet. Da skal vi sitte igjen. Hei. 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 Vil du være fotomodell for Playboy? Åja, gjerne. Har du rødvin? Nei, det har jeg faktisk ikke. Jeg dytter folk, ja. Det er det jeg gjør. Hva er den? Jeg må sette meg ned. Jeg er for feit, ja. Av, du moser meg! Det dytter jeg, da. Du klarer ikke så mye. Jeg er tung, ja. Da dytter jeg deg. Og jeg må litt mye ned. Sånn. Var det bra?